Hei, jeg Herge, din taktekkingsekspert fra Gerard. Hvis du ser på meg, planlegger du å kjøpe nytt tak. Du kommet til rett sted. La meg vise deg egenskapene du må se etter ved taket. Klimaendringer kan bringe kraftige stormer. Men ingen vind kan løfte Gerard takpanner, og regn kan ikke lekke inn i taket ditt. Gerard takpanner har et unikt horisontalt festesystem. Har du sett hvor stort hagel for tiden? Gerard tak motstår hagel på opp til 30 mm. Gerard takpanner kan være opp til 7 ganger lettere enn teil- og betongtakstein. Det gjør monteringen raskere og billigere. Gerards festesystem lar ikke engang flyvende gnister trenge inn i taket ditt. Takket være Gerards steinbelegg det ikke behov for stygge snøfangere. Snøen holdes likevel på plass til den smelter. Vel, i landet ditt det ingen jordskjelv, så... Hva var det? Vel, man kan aldri vite. Gerard kan også beskytte hjemmet ditt mot mindre jordskjelv. Vel, vi må ta vare på jorden for våre barnebarn, ikke sant? Gerard 100% resirkulerbart. Gerard tilbyr markedets lengste garanti og gir deg alle disse fordelene i 50 garanterte år. Takk for oppmerksomheten. Hos Gerard vi glade for å kunne hjelpe. Vennligst ta kontakt for å få deg tak til morgendagens klima.